fantastisk forandring fra det lille dyneste som jeg besøkte når det var 10-12 dager gammel, sånn, 10 dager gammel. Det er jo en helt annen da. Men det er jo fantastiske, flotte fugler. Og det du kan si om det, ganske snill. Det du kan si om dette, det er nettopp det. Hadde du gjort det med mange av de andre her, så hadde du fått en kar. Ja. Når du får et navn, så selv om du er snill, så må du vite litt fra deg, sant? Det er viktig. Jeg husker når jeg var her og av og til fikk lov å mate opp i med andre damer her. Da var det en sånn som var første som ble født av Pondus. Han vet veldig. Ja. Jeg har ikke byttet så mye, men gi beskjed. Stå på for dine ting. Det er viktig. Og det er en ære for begge to, faktisk. Absolutt. Og både å få det navnet, men også få... Jeg har prøvd å få en til etter Joakim i evigheten. Ja, det er veldig fint. Men jeg må jo si altså at det er jo en fantastisk... Dette er en fantastisk institusjon for å lære mer om dyreliv, sjøen, havet og annet. Det er min oppfordring er jo bare at det er enda flere skole som går oppsøkt på dag igjen. I tillegg så er det veldig fint. Husk at vi har en stille, meditativ stund inni her på vinterstiden med lite folk. Det er jo noe med vann og fisk som er utrolig beroligende. Det er bare litt reklame siden jeg har jobbet her. Jeg regnet jo en gang sammen at jeg hadde jobbet her i 2 år og 3 måneder sammen. Selv om jeg bare hadde sommerjobb. Så jeg oppgjør det morgenen og litt sånn vikarjobb innimellom. Så en av mine, de stedene jeg har mest yrkeserfaring fra da. Vi må også kalle oss broilere. Kanskje en sånn pingvin i stedet for å skulle kalles det. Men da har jeg altså en ærefull liten oppgave. Og det er at jeg skal få lov å døpe pingvinen. Og jeg er jo glad for å vise seg at du var dame da. Sånn at du blir litt godt nå. Ja, det går helt fint. Jeg har den ære å få lov å døpe deg til Erna. Måtte du bære det navnet med stolthet og styrke. Og bite fra deg, som sagt. For det trenger alle seg til Erna for deg. Da tror jeg vi er ferdig opp her. Okay. Ja. Nå skal vi sette tilbake Erna. For da heter hun Erna. Da er Erna her. Erna 1 og 2. Er det noe å forsøke å holde? Eller? Selvfølgelig, i et fotosession kan man ha.